Imens skal vi se på denne her. Mutter, jeg tror dette kommer til å bli toppen når han kommer opp i dette her. Se der, helt utrolig. Ja, her er jeg. Hei, Fobben. Hei på deg, Bertram. Hei, Samantha. Ja. Brev til deg, Kurt. Fra jobben, Fobben. Brev? Ja, til meg? Ja. Men det er jo åpnet. Men vi måtte jo til, det var jo til deg. Ja, til meg? Ja. Og jeg da, så. Det der. I fjor arrangerte vi bedriftsmesterskap i synkronsvømming. Synkronsvømming? Ja, men hva er det du holdt på å drukne, vet du? Du er Petersen, husker du ikke det da? Ja. I år arrangerer vi halvmaraton. Tenk på det da, du. Bedriftsmaraton. Alvorlig talt. Jeg fatter da. Tenk på det da, Kurt. Altså, premien er verdt 10.000 kroner. Tenk på det også, hvis vi kunne kjøpe en ny parabolantenne. Med 17 kanaler med sky og hele greia. Ja. Jeg mener samme hva det er. Vi kan jo bare selge det. Ja, det vet. Vi kunne til og med få råd til å bytte ut brusmaskinen. Nemlig, fatter. Se her. Hvor er det jeg skulle? Der, ja. Nei, du må skrive over streken, fatter. Over. Ja. Der, ja. Kurt med K, fatter. Kurt. Ja, der kommer akkurat. Fint. Kark. Ypperlig. Oppmøtt, fatteren. Jeg er påmeldt. Tenk det. Halvmaratonmester. Toppen, toppen. Og vi skal stå bak deg, fatteren. Vi skal hjelpe deg hele tiden. Ja, vi skal aldri svikte deg, Kurt. Vi er i gang. Foran den store halvmaradondagen i morgen. Første premien er så godt som vår. Walk over. Grattis! Alle andre snakker seg!
Vår første premie var en sydentur for to, så vi kunne velge fritt i denne katalogen som kom i posten for leden. Der! Sydentur? Ja. Ja, men jeg kan jo ikke. Nei, ikke du, fatteren, men mutteren og jeg. Vi kan. Bussen står og venter. Veteren? Ja. Ha med noe til deg, fatteren. Medalje. Det henger noe. Når du kommer deg på beina så fort som mulig, neste år, bedriftsmesterskap i boksing, vet du. Og vi skal hjelpe deg. Ha det, fatteren. God bedring.